God dag, folkens. Her er Abdur på Oversetertjern i Nordmarka. Og her er sånn barnehagen. Og så her. Herlig. Se der, ja, oi. Wow. Det er Oversetertjern. Men nå er bare is. Eller snø. Det er dekket av snø. Men hør den. Der fuglene kvitrer. Ellers det er så stille og rolig her. Å, herlig, herlig. Og så det snør. Men ikke så mye. Oi, oi, oi. Abdur på Oversetertjern her i Nordmarka.